det var vesle Jensemann, han sever dagen lang. Han snekker på noe spennende som snart skal bli presang. Nå er det bare kassebord, men gjett hva det skal bli. Et sybordskikk som mor vil ha med mange skuffer i. Det vil hun sikkert ha, da blir hun sikkert glad. Og at det er en nyttig ting kan ingen komme fra. Men beina er det verste, for når han har satt dem på, så er det to for lange, og de andre to for små. Han sager av, og til slutt så er det blitt en kiste der hvor mor kan gjemme strikketøyet sitt. Det vil hun sikkert ha, da blir hun sikkert glad. Og at det er en nyttig ting kan ingen komme fra. En kiste er jo vel og bra, bevare dere vel. Da er det bare lokket som han ikke kan få til. Og ettersom han høvler, ser han klart at det vil bli et skrin der mor kan legge fra seg saks og broderi. Det vil hun sikkert ha, da blir hun sikkert glad. Og at det er en nyttig ting kan ingen komme fra. Men så skal skrinet høvles fint og jevnes lite grann. Og den som jevnes lite, det er vesle Jensemann. Og ettersom han jevner, er det opplagt at det blir en eske der som mor kan gjemme brevark og papir. Det vil hun sikkert ha, da blir hun sikkert glad. Og at det er en nyttig ting kan ingen komme fra. Nå skal han bare ta og høvle høyresiden her, men etterpå så må han høvle venstresiden der. Og plutselig er esken blitt et lite fuglebrett som mor kan ha ved vinduet sitt med havregryn og fett. Det vil hun sikkert, og da blir hun sikkert glad. Og at det er en nyttig ting kan ingen komme fra. Og nå er gaven ferdig selv om lange mann er blå. Og tommeltott har plasterlapp, så fryder han seg nå. For gaven ligger pakket inn, og gjett hva mor skal få. Ei spekefjøl som mor kan snøre skolematen på. Det vil hun sikkert, ja, da blir hun sikkert glad. Og at det er en nyttig ting kan ingen komme.